Jeg traff Gunnar midten av 41. Og da møttes vi og hadde litt kontakt i noen måneder mens, og så var jeg den som kunne fortelle Knut Møyen, som var sjef for Milorg, at det hadde sprukket i Drammen. Og så jeg fikk varslet og gikk og var oppe hos ham. Og jeg ringte det på døren, og det viste seg at det var Femer, Gestapo-sjefen. Knut Møyen og jeg gikk da ned kjøkkentrappen, og der sto det jo tydeligvis Gestapo-folk, men vi lo litt og gikk gjennom. Da kom jeg fri. Vi var sammen da i England og ble trent opp der. Og han kom tilbake til Oslo, og jeg kom tilbake til Hallingdal i 44.